sprinter over 700 høydemeter og 5 timer med tunge sekker, nærmer lag Nordkapp seg nå toppen, hvor de skal slå leir for natten. Hæ? Det her er så rått, det. Det er helt sykt! Shit. Forsiktig der. Det dunker hjertet mitt greit. Fast! Jeg vil jo innrømme at jeg er stolt over meg selv. Jeg skal jo ikke gi meg. Det har jeg aldri lyst til å gjøre. Aldri lyst til å si sånn, dette tør jeg ikke. Herregud! For å få godkjent etappen, må en person gå opp alene til toppen av Buviktind. Deltakeren som velger å klatre opp til Buviktind, vil få slettet merkingen sin. Men turen er krevende og vil bli en siste kraftanstrengelse for den som velger å ta utfordringen. Ok, så for å få godkjent etappen må en person gå uansett? Altså, da må noen gå. Både Niklas og Bilal er allerede kvitt sin merking. Ok. Har du lyst til å være med, Kevin? Jeg har ikke så veldig lyst, altså. Nei. Nei. Maria, vi har lyst. Vi har lyst. Jeg har lyst til å få vekk merkingen min. Mitt mål er å bare komme så langt som overhodet mulig og ha utrolig sterke konkurrenter både innen de laget og på det andre laget. Da tar vi det fair and square. Good old steinsakspapir. Steinsakspapir. Ok. Det er sånn vind, eller det er sånn veldig sånn vindtap-situasjon. Ja. Steinsakspapir. Ok, den er grei. Oi, fy faen, Maria. Fy faen. Dette blir en bra tur. Det blir bra. Jeg skal jo på Buviktinden, jeg. Hvor er det da? Det er der. Er det der? Ja, det er der borte. Ha det da! Men, uansett, gjør ditt beste. Ja. Viktigst er at... Vi ses, ja. Ja. Vi ses, ja. Selvfølgelig. Lykke til. Takk, takk. Ha det da. Ha det, Bilal. Ha det, Kevin. Ha det. Kos deg. Jeg vil jo få vekk merkingen min. Bare få den forstyrrelsen vekk med en gang. Og så sier jeg bare ja før jeg skjønner hva det egentlig jeg skal. Og ser det fjellet en kilometer luftlinje foran meg. Nå skal jeg til Buviktinden. Og det er på toppen der borte. Det høyeste fjellet man ser. Det som ligger og flotter seg i solen. Buviktind ligger 761 meter over havet og er et av Senjas mest ikoniske fjell. På vinterstid kan det være krevende å gå hit, da det er bratt terreng og smale passasjer som gås med stegjern og isøks. Herregud! Jeg har jo vært hun som alltid har blitt valgt sist i gymmen, og aldri funnet noe glede ved trening eller aktivitet. De siste årene så har jeg vært litt mer aktiv da. Så jeg er veldig giret på å gjøre dette nå, for jeg har jo aldri vært i bedre form enn det jeg er akkurat i dag. Oi! Der var det verdt det. Der, i det øyeblikket her, var det verdt det. Det er utsikten der. Chaka Khan. Hun er nesten på toppen! Herregud, hun er tøff. Vi kjente jo på det uansett når vi gikk bare den biten hit. Da. Så det der er utrolig imponerende av Maria. Høye kneløft. Etter å ha gått i over en time, nærmer Maria seg nå det mest krevende partiet på vei mot Buviktinden. Jeg synes hun er så tøff. Ja, fy faen, det er rått. Hun hadde liksom en sånn liten... Hun hadde et lite moment i bakken der, og der hun bare fikk mye følelser opp. Og nå bare gjorde hun det der. Jeg er så imponert over Maria. Jeg tror hun kan bli en skikkelig sånn trussel for de andre guttene til slutt på leget. Jeg må innrømme at jeg heier litt for Maria. Men jeg føler meg sykt tøff, stilig kar. Så bare helt casually kommer seg oppover her. Å, herregud! Det er høyt da. Snart på toppen. Ja, en god mestringsfølelse. Jeg har besteget et par topper i Bergen, men ikke sånn som dette her. Kom her igjen! Nei. Er det her? Rett før toppen. Herregud!
der er sant. Løp og høre meg. Ja da! Og med det har også Maria fått slettet merkingen. Nå får hun muligheten til å samle to nye puslebrikker for lag Nordkapp ved å ta med seg spørsmålet ned til laget sitt. Er det det jeg gruer meg egentlig mest til? Hva er det den quizzen? Jesus Christ. Se her. Lag Lindesnes har vært innom Lyngdal på etapp 1. Nevn 10 andre daler i Norge. Ja. Vi har daler. 10 andre daler. Vi har Utdal, da. Den hadde vi vist det. Gudbrandsdal. Jeg likte ikke denne oppgaven. Jeg har pugget på så mye annet enn daler. Stordal. Petter! Petter Stordal! Petter Stordal er en dal. Maria har fått slettet merkingen sin, men sliter med å svare riktig på spørsmålet om å nevne 10 daler i Norge. Hun har så langt nevnt 7, men har nå gitt opp og får dermed ikke med seg to nye puslebrikker ned til laget sitt. Så da får jeg disse, da. Da er det bare rett frem og skuffe de andre. Ja, ja, ja. Etter over 2 timer nærmer Maria seg nå resten av lag Nordkapp som venter på henne. Dæven rått, Maria! For en maskin du er! Ingen maskin! Ja, det der er så imponerende, altså. Hvordan har turen vært, da? Det var en kjempefin tur. Ja, det tror jeg på. Jeg velger å bruke ordet majestetisk. Men nå er jeg seg, tror jeg. Så jeg gleder meg til å se hvordan dere har lagt om til camp. Maria, jeg skal hjelpe deg med oss. Vi har mekket opp senga di nå, og vi skal hjelpe deg med mat og alt sammen. Det er så hyggelig. Så jeg skal til og med kle på deg tørre klær. Kan du kle på meg tørre klær? Jeg skal kle på deg tørre klær. Hvor faen, du har vært flink, ass. Takk, takk. Jeg skal hjelpe deg med alt. Jeg skal ikke legge meg før du er i seng. Den beste med å gå på den turen. Jeg vet, når jeg kommer tilbake, så står Kevin Lauren, og jeg bare sånn, Maria, du er så tøff. Jeg skal hjelpe deg. Dette er for tid. Du er så... Å, takk for... Og så begynner han å bare klære meg før jeg liksom har skjønt at jeg har kommet frem igjen til camp. Du er syk, Maria. Jeg har så jævlig respekt for deg. Grat nå, jeg kunne aldri gjort dette her, ass. Du er syk i huet. Og så skal han ta armen, så han bare, legg deg ned! Og jeg bare sånn, må ligge sånn med beina opp, og han bare... Jeg har lagd mat til deg. Jeg bare, aldri sett han. Aldri sett han sånn før. Han bare... Det var nesten sånn, han kjente på mestringsfølelse for at jeg hadde gått opp det fjellet. Ja, det var gøy. Jeg har aldri blitt kledd av Kevin Lauren, og det kan jeg anbefale alle jenter der ute. Og gutter. Du kan jo kle av damene, Kevin. Kle av de. Vi har blåst opp madrassen din, eller Niklas har også blåst opp madrassen din. Niklas, laget seng til deg. Så greier du. Jeg klarte ikke det. Jeg klarte ikke posten. Sorry. Maria, det sa vi til deg før du gikk. At hvis du bare nailet den turen der, så har du vunnet uansett.